Det jeg gjorde mot slutten av det her spillet mitt, det var rett og slett å lage eller finne bakgrunnsmusikk til spillet. Og da gikk jeg til en plass som heter Ben Sound. Det så ikke helt likedan ut som her da jeg var der. Så fant jeg vel en var kanskje på jazz, husker ikke helt. Og en del av det her må du betale for, og en del er gratis å bruke. Men du må alltid oppgi den her adressen til Ben Sound. HTTP:// bensound.com. Jeg husker ikke helt hvilken av de her lydene det var. Den heter vel noe med funk eller ja. Man går på old der. La oss se. Jeg tror den var på side 3 av alle lydene. Så var det den her lyden, eller den her musikken her, som heter Funky Element. Som jeg brukte i Snake-spillet som ligger ute på nettet. Så det du kan gjøre da, det er å trykke 'download'. Og da velger du bare 'download' der, og så vil den lastes ned til maskin. Det går også an å kjøpe den der musikken. Så etter ei stund da, så vil den bli lasta ned til maskinen, og da kan du legge den inn i Scratch. Og det skal vi se på når jeg har bytta til Scratch. Og her har jeg bytta tilbake til Scratch. Og det jeg gjorde, det var å legge den inn i en figur som det ikke skjer så mye i. Så den figuren som jeg har kalt for Start der, der inni la jeg inn den her Funky Element-saken. Så jeg går på lyder i den, og så tar jeg 'importer'. Last opp lyd fra fil. Trykker jeg der. Og den lyden havna jo i nedlastinger på maskinen. Så hvis jeg da skriver inn 'Ben Sound', så vil den lyden dukke opp. Hvis jeg trykker på 'nedlastinger', eller så søker jeg etter den. Ser du, jeg har lasta ned to versjoner av den, men vi kan ta den lasta ned første gang. Og da blir lydfila konvertert til det lydformatet som er spesielt for Scratch. Så MP3-fila som vi lasta ned, den blir nå gjort om til lyd som kan brukes inne i Scratch. Og det vil jo ta litt tid, avhengig av hvor rask maskin du har. Du kan også gjøre det samme på Scratch Online, så vidt jeg vet. Så hvis du nå trykker på 'spill av' her, så kommer den musikken. Men vi vil ikke ha den så høy i volum, så jeg tar først rediger alt. Velg alt. Så tar jeg effekter. Lavere. Og da ser du at denne lydbølga ble mye mindre. Bedre for ørene. Kanskje vi tar og gjør den enda mindre. Nå da? Ja, du ser sjøl hvordan du vil ha det. Nå ligger den da inne i den der figuren som heter Start. Så hvis jeg går på Script der og sier at når mellomrom trykkes, altså når spillet startes, så skal den her lyden spilles av til den er ferdig. Det er to muligheter det var der. Enten spill av lyden, eller spill den til den er ferdig. Og når lyden er ferdig, så skal den gjentas. Så det der skal skje for alltid. Når mellomrom trykkes, spill lyden Ben Sound til den er ferdig. Og så må vi jo passe på å stoppe lyden når spillet er slutt. Og spillet var jo slutt hvis slangen sender meldinga
spill slutt. Så jeg går tilbake til den. Altså når den her mottar meldingen av spill slutt. Så skal den på lyd. Skal den stoppe all lyd. Da blir det stilt. Skal vi se om det virker. Prøvespillet. Ingen melodi fortsatt. Trykker på mellomrom. Hva skjer? Da kommer musikken. Nei, der ser du at lyden stoppet, men så startet den igjen. Sånn, så det fortsatt noe som ikke helt rett her. Den ligger jo der når jeg spiller bensan bort med den. Så skal vi se om hva feil kan være. Når mellomrom trykkes skjul. Stopper lyd. Hvor er lyden ellers? Finns den her? Nei. Den er jo bare inne i den her. Så kanskje vi må legge til noe mer. Hendelser. Styring. Stopp alle. Jeg tror den vil stoppe absolutt alle skript. Så da kan det ikke komme noe lyd heller. Vi får se om det virker. Fikk jeg poeng selv om jeg ikke tok eple, så er det fortsatt en del å rette opp, akkurat som i originalen. Skal jeg bare dø. Og der stopper også lyden, så det var jo greit. Så vi kan jo se på hvordan du kan bruke en annen bakgrunnsfarge enn den hvite der. Det kan kanskje bli litt, ta litt på øynene, og det kan vi se på i neste video.